Har du et intranett på din arbeidsplass? I dag skal jeg snakke litt om det å ha et intranett på arbeidsplassen. Hei, jeg heter Bente og jobber som prosjektleder i AGS IT-partner. Hvorfor skal man ha et intranett? Et intranett gir attraktive muligheter for deling av informasjon i hele organisasjonen. Det vil si tilgang til intern informasjon på ett sted. Dette gjør informasjonen lett å finne for de ansatte. Intranett kan være enormt fordelaktig. Her er noen fordeler. Når ansatte føler at de er en del av noe som er større enn dem selv, og at deres innsats for en organisasjon blir verdsatt, har de en tendens til å være mer produktive, lojale og innovative. Kanskje en av de mest åpenbare fordelene enhver organisasjon kan få ved å bruke et intranett, er økt produktivitet. Intranett er skreddersydd til forretningsbehov og spesifikasjoner. Proaktiv kommunikasjon av for eksempel pågående endringer i organisasjonen. Innholdsadministrasjon og sosialt intranett hjelper deg med å dele kunnskap som retningslinjer, visjoner og HMS. Dagens moderne virksomhet krever en sterk og levende bedriftskultur. Et intranett kan hjelpe organisasjonen din med å bygge, vokse og forsterke positive kulturer. Riktig informasjon er et konkurransefortrinn for enhver organisasjon. Informasjonen skal være sikker og begrenset til organisasjonens rammer og skal gjøres tilgjengelig for alle ansatte. Kort oppsummert kan enhver organisasjon tjene mye på å inkludere et intranett i den daglige driften. Det kan øke organisasjonens produktivitet, forbedre deling av kunnskap, samle ideer og øke ansattes engasjement og samarbeid. Så hvordan lages et intranett? Intranettet lages i din SharePoint-løsning. Noe av det viktigste å starte med er planlegging av hva som skal legges inn på intranettet. Når man har en god plan og en visjon på hvordan design skal være, er det bare å sette i gang. Logo og farger kan legges inn for å få en forside som er i tråd med organisasjonen. Det ligger ferdige moduler i SharePoint som hjelper deg med å gjøre intranettet oversiktlig og brukervennlig. For å få et fint design kan man velge blant mange moduler som f.eks. nyheter, hendelser, bildegalleri og hurtigkoblinger, og du kan selv plassere de hvor det er ønskelig på siden. Man linker til sider hvor innholdet lagres, slik at løsningen blir smidig å navigere i. På sidene kan man legge inn tekst, bilder eller f.eks. tabeller. Intranettet ditt kan du også finne i Microsoft Teams. Viva Connections er tilgjengelig i Microsoft Teams og gir et enkelt inngangspunkt for engasjement blant ansatte og intern kommunikasjon. Dette er din snarvei til ditt intranett, dvs. Si inngangsport til din digitale arbeidsplass. Du kan oppdage og søke relevant innhold, nettsteder og nyheter fra hele organisasjonen din, direkte fra hovedmenyen i Teams. Det var alt for i dag. Takk for meg!